stemoren leser da, som har hunget på i alle disse år. Jeg vil takke juryen for at de ser og verdsetter det som jeg holder på med. Og så må jeg takke mine to forlag, for jeg en så vanskelig forfatter, jeg vil ta to forlag. For det hjelpebøker som så kostnadsdrivende. Jeg får lære meg de beste designerne og den flotteste bokomslag. Så takk til Askau og takk til samlaget. Spesielt takk til David Aas, som her med oss i dag, og som har vært forlagsredaktør for de to siste bøkene, Skrifter og virkeligheten. Og det er så herlig for meg endelig å møte en forlagsredaktør som har det motet å gi meg most. Stand. Kjempe kjekt. Og så vil jeg ikke takke Kulturrådet, fordi jeg ikke kjøpte inn skrift. Og dermed så kunne hele Norge fått lest skrifter via folkebibliotekene, og den kunne muligens, jeg sier bare muligens, blitt folkelesende. Og det jeg gav han ut 2 år i forkant for Gamillås jubileet. Litt sånn i forkant. Og så, da er det spesielt kjekt å kunne takke broderfolket. For deg gir meg da muligheter, bemidler meg sånn at jeg kan holde på og gå på nye språklige eventyr. Takk så mye for priset. Jeg må holde meg til boka. Tusen takk for anerkjenning, både per ord og hard valuta. En så lenge en stabil valuta. Ikke som alle uregelige assosiasjoner poesi kan gi. Bokstavelig og metaforisk. Nei, ikke rime mer nå, så. Det er samtidspoesiens siste tabu. Poesi, politiet kommer, babi. Ikke desto mindre må jeg takke dem som takk for æren med mitt dikt, som faktisk heter Væren. Været er min valuta. Jeg er værets væren, vekslet om og vekslet om. Knipende kumuluser, makrellskyer i tørre stimer, som holder tett med meg. Blåsvart skrammel og hølg og hagl. Himmelen som fyller og tømmer meg, til jeg blir tassende små skyers talsmann, duskregn og dansende snø, det aller stilleste kollekt, intet så stille som jeg samlet inn. Takk til Liv Bliksrud, og ikke minst to fantastisk flotte prisvinnere, som det vil bli flere muligheter til å oppleve i løpet av festivalen.